You know what time it is? Tjo, brusja! Mine damer og herrer, det trodde du ikke heter. Hæ? Jørnis, juicy producer. Ok! Jeg trodde du skrev det feil av meg, nigger. Men det var ikke. Det var helt med vilje, brusja. Men det råeste her, han brusja her har bare åpnet slusene, portene, for nye generasjoner, brusja. Ja, man. Må ta av hatten, altså, jeg kødder ikke. Du er helt... Bare så fort det var record, slik han fra sjave til showtime. Ja, det var bra. Stolt av det, altså. Du, takk, bror. Det er veldig hyggelig å høre, bror. Takk for at du er her, mann. Du har bra Martin Luther King-genseren din. Det er Black History Month. Ja, altså, det er ikke bare Martin Luther. Jeg så bare, jeg kjenner ikke de andre svarte folk. Hva du skal si for da? Jeg kjenner ikke de andre... Ser du? Du skal snakke om de greiene her. Du trenger å integrere oss andre veien. Den genseren der er... Bror, jeg vet ikke hvem de er der, mann. Hvem er de andre negerne der, bror? Jeg vet ikke hvem de er, bror. Hvor er Huey der? Er Huey der, eller, bror? Ja, Huey der. Er Malcolm her, bror? Riktig. Martin Luther King, jeg mener han var ikke frihetsforkjempet der. Du vet ikke om så mange andre enn flere. Jeg, bror, jeg kan gutta mine, mann. Er du gæren? Jeg er mer en Black Panther-type og Malcolm X. Jeg synes de der... Prestene Martin Luther King, jeg synes de var weak niggas. Ok, dere, det er akkurat der, det er der jeg sliter. Ja. Dere komikere, dere kan bare si hva dere vil. Jeg får litt sånn, au. Ja, men ikke på sånn negativ måte. Nei, men nei, du kan si hva du vil. Martin Luther King er mer som sånn, alle hvite folk sier sånn, oh, he did it peacefully. Jo, you should have done it. Mens Malcolm X, han er egentlig den som er OG-legende. Jeg tenker ikke på politikken, jeg tenker på hva du kalte han, ja, brorsan. Ja. Men liksom, whatever, vi kjører på. Ja, ok, bror, ja, bror. Jeg kunne kalt han verre ting, bror. Det er helt sikkert. Ja. Nei, det er høy vinkel på. Sier du til, bror, jeg har sett faen meg karpe de rapper om, de bruker, de sier neger i rappen sin. Kan ikke jeg, somalier, bruke det en gang i nyåndet? Touché. Hvis Shirag får lov å si det. Ja, ikke sant? Men sjo, den lyden, det er den beste lyden. Shave, du må vite, fra starten av min karriere til nå, du har vært en av de beste menneskene i bransjen. Du har alltid vært jævlig hyggelig med meg. Du har alltid sendt, hver gang jeg har gjort noe fett eller et eller annet, så får jeg en melding med sjo! Utropstegn og hvordan han skriver og virkelig mener og. Jeg synes det er en så sykt bra kvalitet du å ha, man. Du fortjener det. Ja, men det er bra. Og, og det her er også en ting som er veldig fascinerende med deg. Det er, jeg husker jeg bare så deg i en studiosession. Jeg lurer på om det var med Magnify eller, jeg husker ikke når det var, men en gang back in the days. Så jeg deg i en studiosession. Og da så jeg sånn, jeg så hvor rå du var. Ikke misforstå, du er dritflink. Du rapper bra, du synger bra. Men jeg har aldri sett prosessen din, hvordan du jobber. Og i den prosessen så ble jeg bare sånn, god damn. Jeg er slitsom i studio, folk er jævla slitne av meg. Ja, men jeg tror på det, men du er jo, du har en, det var veldig kunstnerisk kreativt. Så var det sykt inspirerende å se deg jobbe. Ja, man, takk på meg. Ja, man. Ikke ferdig, baba. Du er ikke ferdig i det hele tatt, bror. Så jeg har Nureddin i studio i dag. Yes. Hvor gammel, du sa i starten at du synes han var ung. Hvor gammel, gjetter vi? Det er vanskelig å se på oss svarte mennesker, altså. Ja. 23 vil jeg ha sagt. 23. Si tallet, bror. 37. Du er ikke 37. Jo, jeg er det, altså. Seriøst? Jeg har legitimasjon. Jeg har vært i den podcasten her to ganger. Og det er liksom innslagsvis. Da du nevnte Don Martin, så tenkte jeg at han liksom, du var liksom lille, skjønner du, lillebror hans. Ja, ja. Sånn, og jeg kjente han på tøyen, og han løper ut beina mine når jeg rapper. Ja, jeg vet det. Jeg er cursed med å se ut som en baby. Men det funker når jeg er 37. Det er ikke cursed, man, det er en blessing, bror. Det er en velsignelse. Shava har sett ut som han ser ut nå i 20 år, man. Ja, men han, du ser jo, jeg er litt sånn grå der, men ellers huden din er impeccable. Du løper rundt med kidsa, og det er viktig for meg, da. Jeg husker en jese sa det til meg. Bare, åh, ja, det er så gøy å leke med deg, onkel Shava, fordi liksom pappaen orker aldri. Så tenker jeg, au. Men jeg skal aldri være han fyren der. Det er veldig sant. Nei, jeg orker ikke å leke med noen andre liksom. Det er godt poeng, altså. Det er faktisk fordi, godt poeng. Hvis jeg husker riktig, Shave, ta mikrofonen nærmere i munnen hvis du gidder, jeg bryr. Hvem er det som kalte dere hopp og sprett? Det er Josef. Det er Tom Ottesen. Det er han som kjører alle artistene, kan du si. Han kalte dere hopp og sprett? Ja. Sjåfør, liksom? Ja. Sånn, men han, men han har kjørt oss i mange år, skjønner du? Men ikke sånn kjørt dere som at han har kjørt hodet deres, men fysisk kjørt dere. Fysisk kjørt oss. Ja, i bil. Som sjåfør. Bil. Som sjåfør. Riktig, takk. Ja, liksom, ja, det er bra at du sier det sånn. Ja, men hvis lytter dem hører, han har kjørt meg i 20 år, de tenker, faen, slit, ikke noe satt. Nei. Det er bare en vei ut i en utdannet. Ferdig. En vei kjørt. Ja, så han var sjåføren deres, og han var hiphop-sjåfør. Nei, altså liksom underholdningssjåfør. Jeg har vært underholdningsbransjen i tider. Jeg hadde aldri hørt om underholdningssjåfører, man. Men du holder deg liksom, du er sånn underground cred-fyr. Skjønner jeg, du gir ikke kjøres av
Tom Ottesen. Men hvis jeg kunne, hvis Tom Ottesen hadde tilbudt å kjøre meg, så hadde du selvfølgelig hadde sitt. Hva er bilene fine da? Ja, det synes jeg. Så det er liksom en del av greia. Men ikke få meg til å liksom se sånn ut. Da skal vi prate om sånn der, åh, er det fine biler? Åh, jeg didder liksom, ja. Lille gutt, nå skal jeg vise deg også. Det er ikke, hør da. Vi skal spille deg god i dag, Shabu. Ok, greit. Det hele greia her i dag er vanligvis jeg pleier å ha 7 folk inne her som skriker over kjeften for hverandre. Rowdy, ja, okay. Du vet, ja, ja. Det er riktig at det er ganske han, chill vibbe her sånn. Ja, for han gjorde jo, Nureddin gjorde debuten sin her på Lok. Og ettertid, eneste jeg har fått kritikk over er latteren til Ahmed. Han ler sånn over hele greia. Og at jeg snakker over Nureddin. Han var veldig, han var eneste av oss. Han er 10 år på oss, så han er interessant. Han kom med anekdoter om språk. Og vi bare snakker over kjeften på han, fordi vi bare bråker. Så i dag jeg tenkte, ja. Så det er, og jeg har Black History Month-tema. Har du det? Ja, så det er bare svarte folk som skal være her i podcasten min. Hvor mange har du hatt tid til, da? Jeg har hatt en runde. Mm. Med? Med svarte folk. Hvem? Du skal ikke si hvem? Jo, men du vet ikke hvem du er, man. For deg, alle er bare, de ligner bare. Som kompis, liksom? Ja. Hva mener du, tror du ikke jeg klarer seg forstå? Ok, vet du hvem Ahmed Mamov er? Nei. Nei, ikke sant? Han er kjent, mann. Han er kjent. Er han det? Han er kjent. Veldig artig komiker. Ja, bro. Kjempe. Men hør da, det er ikke kødding jeg sa i sted. Så virker du liksom sånn, jeg overdriver litt. Men jeg sa at liksom, han har åpnet slusene for, åpnet portene for mange, ikke bare afrikanere, spesifikt somalere. Jeg føler at det er flere. Ja, jeg har sagt det til han en gang før. Mm. Liksom før jeg begynte med stand-up. Jeg er relativt ny. Men den der signaleffekten han har, hvis du bare tenker fra et sånn somalisk ungdomsperspektiv. Riktig. Du vet, når man bare tenker på et samfunn skjedde, de første på en måte figurene liksom, som folk ser opp til, ja. Det presser meg at det skal være leger og advokater, ikke sant? Right. Når man har folk som gjør liksom ting som er innenfor underholdning, de kunne ha like godt vært en kunstner eller you name it. Mm. Den signaleffekten der, den er veldig nice, og den propser han for, skjønner du? Ja, det er hyggelig. Plus, han sier og gjør som han akkurat vil, og det er så mye sånne, hva skal man si, forventninger rundt somalisk kultur som han kjenner like godt som meg. Ja, så det er, jeg synes det er, jeg gir han liksom gantakutek. Takk, bror, det er hyggelig. Dere kjører her litt. Hva jeg skal si, husker du ikke min sønn? Da dro du en helt nydelig anekdote. Da var det Shave som ringer meg og så, nei, det var, det her må vi ikke glemme, det er første soloshow jeg gjør i Oslo noen gang. Jeg gjør show Juicy, show som var forgjenger til podcasten Juicy Producer. Det var soloshow som hette. Og det gjør jeg på John D. i 2016. Jeg har gjort stand-up i 2 år. Ikke mer enn det. Jeg tenker jeg skal sette opp en time på John D. Selger billettene for 200 kroner i stykket. Og så selger jeg 120 billetter, masse gjestelister. En av de gjestelistene som kommer er Shave. Og for meg det er stort. Og Shave kommer inn, han er, hvis du tror han er sprek nå, du skulle sett knærne hans i 2016, mann. De var bitterlitt sprekere da. Du så han gikk som han sprettert. Han spratt når han gikk, liksom. Han hadde bounce når han gikk da. Og da bare husker jeg midt i showet, han kom midt i showet, alle bare, hey, Shave er her. Og da begynte jeg å snakke med Shave fra hans. Jeg bare, bror, ikke snakket med. Hvor er det Shave da? Ja. Han var ekler. Ja, jeg sier, men bror, er du som kommer inn i showet og melder din ankomst? Og så etter det så digget han det da. Så han ringte meg og sa sånn, bror, vi skal lage et album. Kan ikke du komme? Og da er det skiva heter Contact Volume 2. Som er, i mine øyne, en veldig undervurdert skive. Takk, jeg synes dere var jævla spreke der, Josef, på den. Takk, brusen. Og så får jeg lov til å ha sånne skits. Og måten vi gjør det på er fordi å gjøre stand-up er uorganisk. Så han har en god idé. Han heller opp litt cognac til oss. Vi sitter sånn, vi setter mikrofonen mellom der. Så sier han, bror, bare fortell meg vitsene dine. Så forteller jeg vitsene sånn i muntlig form. Og så klipper vi det inn. Og så i ettertid, vet du hvor mange som har kommet til meg og vært sånn, bror, jeg elsker den skitten. Fortsatt får jeg det. Ja, vi skal, vet du hva? Har jeg billettet, har jeg din tillatelse å spille av skitten? Please. Da spiller vi av skitten, da klipper vi inn. Nei, men da bare klipper vi inn skitten her. Ok. Hæ? Ja. Juicy Produce! Det er sånn. Eller tillatelse. Men du har fått Joe Rogan, liksom. Ja, men det jeg har lyst til å snakke om deg. Dette skal ikke være noen Cat Williams, skal vi? Ingen skal få høre det i dag. Vi skal ikke brenne noen bruer. Ikke noe rare. Ikke han ga meg ikke jobb. Han der her var lø med meg. Vi kan gjøre det, også. Hvis du vil gjøre det, men vi drikker vann og kaffe, mann. Ja, jeg er med på den. Neste gang du kommer, vi kan brenne bruer. Greit. Ok? Greit. Men det jeg har lyst til å snakke om nå, bror, er fordi jeg kjenner jo
Julian Passit, han snakket Passit. Jeg skjønner jo Sissy, jeg skjønner jo Josef, jeg skjønner, og alle de gamle rapperne. Jeg er veldig alltid opptatt av Philip også. Han er Philip, gammel, men... jeg om, han er jo, han har vært lille Philip i, jeg prøvde å ringe han i sted også. Han er i Thailand, jeg snakket med han i sted. Ja, ikke sant? Men det som er greia, hver gang jeg snakker med alle disse rapperne her, så er det så gøy, fordi du dukker opp i en eller annen historie de har. Uansett. Det er bare sånn. Du sa at du ikke skulle brenne noen folk eller noe sånt nå, vi, ikke sant? Vi skal snakke om din come up nå, okay. På en fin og vakker måte, på en spa måte. Fordi jeg vil bare vite, liksom, jeg vil vite, jeg har aldri fått mulighet til å spørre deg. Men sånn, jeg har hørt Josef, hvordan ting startet, jeg spurte aldri. Men alle har historier. Jeg har hørt om du bodde på sofaen til andre rappere, mann. Jeg har hørt du bodde, det er ikke, jeg tror ikke du skal leite lenge før du finner en annen motherfucker som har flere historier enn det trynet her, altså det skal sies. Ja, men drit i de, nå er du her, mann. Ja, altså det var fokus på meg når jeg sa det. Ah, ja, ok. Men hør da, den her, skjønner du, det er litt wobbly wobbly. Ja, beklager, det er juicy producer, mann. Marco skal fikse det nå. Vet du hvorfor vi gjør det, vet du hvorfor vi gjør den podcasten her, Sjave? Vi prøver å få Marco ut av huden. Ut av huden? Ja, så, så fort den podcasten her tjener penger, vi skal få Marco ut av huden sin. Så han endelig kan liksom get out of the hood. Hvor er det du bor da? Han bor in the hood, bror. Det er en running Det er en running gang. Så nå sitter mikrofonen bra. Torsjø var kaos før, skjønner du. Var det? Jeg kjenner jo folk fra, liksom, som er herfra som var. Apropos. Ja. Ikke sant? Det var mange steder i Oslo som ikke er sånn, sånn gentrified. Løkka var kaos før. Løkka var kaos. Torsjø var ordentlig. Det var tunge folk her før. Hvor vokste du opp i Oslo? Jeg er, altså vi flyttet ganske mye, men Ellingsfrilinja, jeg sier alltid at jeg er liksom seks. Før var det seks, og i dag er det to Ellingsfrilinja. Så ja. Tveita, Trostru, Ellingsfru, det er liksom. Riktig. Skjønner du? Ja. Ordentlig sånn der, det er hvor en baker snusen sin, liksom. Ja. Du er, han er fatteren som jobber med begge hendene. Ja. Jeg er ikke nødvendigvis glad i utlendinger, men du har ordentlig. Du prater ordentlig bra norsk, og kona er veldig inkluderende. Ja. Du vet den der. Og så sier han litt sånne negevitser, men han mener ikke slemt, Ja, han er bare kødde litt. Reno, han heter for meg Reno, nå måtte han ville ifra, nå fikk det meg til å tenke på en fyr. Han dro den her, for eksempel, er du tørst, Sjave? Ja, vann i springen. Så der liksom. Du sender jo en type spilt hockey hele livet. Vakre folk, det er der jeg kommer fra. Arbeiderklasse. Ja, så pubby, da møtte vi en sånn gammel fyr. Han hadde blitt banket av skjæringen. Skjæringen sparket han i balla. Han hadde kommet til oss. Faen, skjæringen har sparket meg i balla, sier han. Balla mi er faen meg svartere enn dere nå. Og det var bare, vi vokste opp sånn hele tiden. Det skal sies at jeg er betraktelig mer tolerant. Jeg lurer på om det har noe med alder om å gjøre. Jeg er betraktelig mindre tolerant med sånn shit i dag enn jeg var før. For hvis før kunne ikke være det. Hvis du begynte å være det, da måtte du bry deg om ting. Og hvis du begynte å bry deg, da måtte du bry deg om alt. Nå er det enklere å bry seg, for nå kan ikke folk si N-ordet for eksempel. Så hvis noen sier det, så blir det sånn Hei! Men før er det sånn, du visste alle sa det. Riktig. Så det var bare sånn, ikke si det verste til meg bare. Men riktig. Alt andre er bare, jeg orker ikke. Du kan ikke kaste hands hver dag. Hver dag? Du kan ikke gjøre det. For hvis ikke så hadde det vært hver dagen. Ja, ass. Det er sant det. Men når er du født i Norge, eller har du kommet hit? Født i Deutschland, ass. I Tyskland? Og hvilket år er det? 1980. Og når har du kommet til Norge? 6 måneder etter. Har du noe med apartheid å gjøre, sånn, eller? Ja. Det var det? Ja. Hva var greia? Min mor og far var, hva skal jeg si, en vesentlig del i motstandsbevegelsen. De var det? Ja, og jeg måtte flytte rett og slett, bokstavelig talt. Det var det, ja. Kan jeg gå tilbake nå? Ja, det kan de. Ok, men det er spennende. Mamma kan. Ja, mamma. Fatter den her oppe. Rest in peace. Thanks, baba. Og når er du da, så du kom ut når du var halvt år? Ja. Yeah. Og vokste opp da, på vår første liksom, skolen og sånn. Ingen tror på meg, men jeg bodde på Haugtussa. I Stavang da. Wow. Hæ? Ja, jeg kødder ikke, vi hadde sånne der båndopptaker. Jeg vet ikke om kidsa vet hva det er i dag. Men så vi kunne ta opp, ikke sant? Så jeg hadde en sånn lek hvor jeg litt intervjuet søsteren min. Så faktisk, når vi flyttet et lite tag tilbake til Tyskland, så har vi opptak av meg som prater blant annet tysk. Så jeg spør at du hører deg selv, og du vet faen hva det er du sier. Det er spredt, ass. Det er veldig spesielt. Og så har vi det av meg og søsteren min, altså. Jeg intervjuet søsteren min på Stavangask. Og så toasta hele kåken. Så jeg er jævla glad for. Du brente kåken? Hele ned, ass. Veldig. Og så sosta. Det som var kaos, var at ved siden av så var det sånn der stakar. Jeg vet ikke hva man sier i dag, apropos liksom nye terminologier.
Men handicap. Ja. Så ikke sant, i rullestol og du vet. Jeg skal ikke gestikulere, men det var veldig farlig, for at han kunne, han var fortsatt i kåken. Det var rekkehus, ikke sant? Mm. Så heldigvis han overlevde. Men jeg husker det veldig, veldig tydelig. For jeg husker, jeg pleide liksom vanligvis å få klask av brødrene mine. Jeg har tre brødre, eldre brødre. Så denne gangen her, jeg husker blikket, hvor overveldet de var liksom. Du så, man skal, står jo der i bokseren, så ser du ned på den lille driten der, som har forårsaket alt det der, ikke sant? Ja. Så mamma hadde jo ikke noe støtteapparat i Stavanger. Hvordan som var grunnen for at vi måtte flytte til Oslo. Som jeg var jævla glad for jeg tenker at det hadde vært litt sånn der. Du vet, jeg skal ikke nevne navn, apropos. Men jeg har litt lyst, men jeg skal ikke gjøre noe, skal være, vi er mer modne enn som så. Men du vet, det finnes noen svarte mennesker, eller mennesker som har også mørkt hud, som er liksom. Hvis jeg hadde sagt at du kunne fått en sånn magisk viskelær for å viske bort det brune i deg, så er det flere som vi alle vet hvem er som hadde gjort det. Og jeg føler at jeg hadde vært litt sånn hadde jeg bodd i Stein. Men det som er greia er jeg tror alle svartlinger i Norge har hatt en bitteliten periode hvor de har tenkt det. Liksom, skjønner du, sånn, en bitteliten periode hvor du har kjent på fattigdom og urettferdighet og vært sånn, bror, jeg skulle ønske jeg bare hadde den hytta, bror, og fikk julegaver i garasje og konfirmasjonspenger. Men mer enn det enn å ville bli hvit. Ja, jeg ville aldri bli hvit, men jeg husker jeg så på sånne L'Oreal-reklamer. Jeg husker jeg så de reklamene med shampoo-reklamer og sånn. Så ser folk ryste på håret sitt. Apropos sånn der dialekt og sånn, jeg har hatt en observasjon, jeg vet ikke om dere har merket det samme, hvis man er liksom svart som oss for eksempel, og så snakker man plettfritt sånn Stavanger-dialekt for eksempel, så er det akkurat sånn som liksom det første inntrykket til nordmenn. Det er sånn, does not compute. Han snakker liksom Stavanger-dialekt og er sort, så da blir han bare plutselig enda mer norsk, skjønner du? Akkurat som han bare bypasser liksom mange ting. De blir liksom supernorske i energi. Jeg reiser mye i Norge og møter somalier i Norge, og de somalierne møter i sånn Trøndelag og sånn. Det er det som freaker meg mest ut. De som sier, jeg blir sånn, slutt å kødde. Snakk vanlig nå, slutt å kødde. Brysja, ok, nå går han dratt ut av rommet. Slutt å si bånd, si bånd. Skjønner du det? Ja, snap er det mitt. Snap, skjerp deg liksom. Og så samtidig, hvordan skal du lage keob-norsk med den dialekten der, mann? Du kan ikke. Nei, riktig. Så du da, men du brente kåken din. Hvordan gjorde du det? Hvordan jeg tenker ofte at man adopterte, hvis du prater så rent. Ja, men la oss holde oss kåken, her nå. Vi er midt oppe i en ganske alvorlig brannsak her. Yes. Ja. Jeg har hatt et veldig rart forhold til brannene, altså. Ja, men hvordan brente du kåken din? Min far kom på besøk, og nå har jeg liksom levd lenge nok til å liksom se dynamikken i min hverdag. Ja. Og en merkverdig detalj var at det er jo bare en forelder i dette huset her. Og vi er fem, og ganske mye hopp og sprett her. Ja. Når vi er på besøk hos andre, der er det to. Så en dag så sier mamma at pappaen din skal komme på besøk. Hva, har jeg pappa? Det er greit, hva skal han få? Skjønner, når han kommer, jeg sverger, jeg skal spørre om alt da. Jeg skal trikse fotball foran hans, han ser hvor flink jeg er. Lølølølø. Jeg skal ha reparations, jeg. Ja. Skjønner du, jeg mener, jeg skal ha. Greit. Så når han kommer, jeg sverger da, sånn her er det skjedde. Så når han kommer, så jeg bare, han har fått det bra, eller? Ja, sammen med klemmer og sånn. Og så, vi drar på senteret. Ja, ok, vi drar på senteret. Og så sier jeg, kan ikke jeg få noe sånt jeg har fått der? Han bare, nei. Hvor kan ikke jeg få en sånn da? Skjønner du? For det er litt, du vet, Niklas, Stian, alle vennene mine hadde disse tingene, ikke sant? Så jeg bare, kan ikke jeg få en sånn? Jeg fortjener jo det, jeg vet ikke det. Og han bare ler, eller? Så sier han, jeg er ikke her for å bestikke deg, ikke sant? Vi skal bli kjent sånn ordentlig. Ja, men hvorfor kan jeg ikke få en liten sånn da? Jeg hukker meg opp med en liten sånn da, i hvert fall, som jeg mener. Det er så reparations. Og så han bare, nei, han var ikke med på det. Så jeg har i hvert fall arvet det forfatteren. Jeg kan være veldig smålig. Og jeg glemmer ikke en dritt liksom. Jeg husker at du ikke bomma meg i den siggen i 1972. Så har vi en sånn kleskap i gang i år, når vi henger liksom jakkesvinder, ikke sant? Der pleide jeg å gå og furte for meg selv. Og så der inne til denne dag, jeg sverger, jeg driter hva noen tror. Den jakka, den frakken var laget av noe annet. Jeg må bare si det veldig så kjapt. Var laget av noe spesielt materiale. Jeg sverger. Men i hvert fall så sitter jeg her inne i skapet. Og så bare, faen, fuck han der, hvorfor kommer han her? Ja, nå skal jeg leke familie, gud, ikke hukke meg opp en dritt da. Fuck han, jeg skal vise han. Det er frakken hans, ikke sant? Og så går jeg inn i lomma, og der er en lighter. Tenker jeg skal bare ta tenne på
på hjørnet. Jeg skal bare tenne på hjørnet. På hjørnet av frakken. Så når han flyr hjem igjen, så bare, hva faen var dette for noe søren? Så vet jeg at, vet han at det, skjønner jeg? Altså, men jeg er liten, har ikke, du vet, små drittlunger, drittungelunger. Og så begynner det å brenne. Og så jeg prøver å blåse flammen, ikke sant? Men det går kjapt. Jeg sverger til deg, den frakken var lagd av et eller annet fancy shit. Og så løper jeg opp da til andre etasje, der hvor bryteren er og barberer. Den pubisen hans, han er ikke noe eldre enn 15-16. Så jeg, du må komme ned, fordi det er et eller annet sånt. Slapp av, nei, du må komme nå. Og så når han kommer ned, eventuelt, så er hele skapet i flammer. Wow. Da skriker han, og så bare, ja, han må ut. Og så brente hele stedet ned. Helt ned. Og de redde han med handicap. Han kom ut på egen hånd. Nei, stakar. Det var noen som hentet det. Stakar, altså. Jeg tenker på hva jeg tenkte. Da hadde ikke jeg sittet her nå og ledd og sånn. Det hadde vært en helt annen situasjon. Tenk på det. Ja. Og så du kommer til Oslo. Hvor gammel er du når du kommer til Oslo? Da er jeg vel 5-6. Hvilket år er det? 1986, altså. Hvor er du da, Nordin? Da er jeg 86, født. Du er født i Somalia. Ja, du er født i Somalia i 86? Ja, jeg er født i 86. Ok. Men mestret du Norge, og var det digg å være i Oslo? Var det digg å være? Husker du overgangen fra Stavanger til Oslo? Ja, jeg husker absolutt. Jeg husker at det var flere mennesker som så ut som meg. Det var ny, blant annet, og så bla bla bla. Ja, men jeg digget Oslo. Du gjorde det? Mm. Og det var en gang du bare hjemme, liksom? Ok, her kan jeg kjøre. Her kan jeg gjøre meg. Ok, og hvor gammel var du når du... Fordi når du oppdaget hiphop og sånn, var det kulturen du forelsket deg, liksom? Eller var det rapmusikken, eller var det musikk, eller hva var det du... Fordi du, søsteren din er også trent, eller er jævlig dyktig musiker. Og du er dyktig musiker. Så det er noe i familien også? Alle i familien, datteren min. Hun har nettopp fått en sånn betalt gig, altså. Du vet det, betalt gig. Hun er 10 år gammel. Wow. En plan, en veldedighetsorganisasjon. Det er helt spilt. Det er ikke vakkert. Mashallah. Men hvor kommer det fra? Ligger i blodet, altså. Men søkte det, var det mye musikk hjemme hos dere? Alt. Ja. Så det der med hiphop var en av mine brødre. Når mamma dro på nattevakt, og gutta skulle egentlig sitte barnevakt for meg hjemme. Så orket ikke de det. Så de tok alltid med meg og en boombox og en sånn pappplate. Og så gikk liksom til et eller annet torg, ikke sant? Og så skrudde på den, og så bare lenet jeg inn til den boomboxen. Og så satt jeg der da, og så drev de med breaka. De breaka, ikke sant? Ja, for det var det som var greit. Ja, du har det, du har bomsa hele. Nei, det var meg parodering. Nei, men det var faktisk bra, jo. Ja, slutt. Ja, du har bevegelse i deg. Han var jo konkret i. Ja, det er sant det. Det er sant det. Det som er, et eller annet tidspunkt så må du nevne hvor mye talent som kom ut av X-Ray Ungdomshus, som ligger i Brenneriveien. Det var X-Ray Ungdomshus, ta meg gjennom det. Yes, fortell meg. Det er umulig. Så dere får ha meg unnskyldt og begynne å svare på akkurat der og ikke erkjenne en særdeles vesentlig person, skikkelse ved navnet Mohammed. Faen, nå fikk jeg det så mange Mohammeder. Det er jævlig, det er helt sykt å gjøre det. Kjære til Ole! Mikro. Hei, Mikro? Nei, heter Mohammed, heter han, jeg husker ikke. Men brorsan er egentlig flert at jeg ikke husker det nå, for jeg, liksom, han er en nærbror. Og ble drept på en veldig voldelig måte. Og jeg nevner han fordi alle som er en del av X-Ray vil ikke nevne han også. Liksom ikke nørt med å nevne han først. Så ut av respekt er det veldig viktig å nevne han. Man ble drept rasistisk drap, eller? Nei, det var den kriminelle. Kriminelle greia? Ja, ikke sant. Men han var ekstremt engasjert. Liksom, han var ikke noen kriminell fyr. Men han var... samfunnsengasjert og grunnen til hvorfor han liksom var med på å stifte den her X-Ray, hvor mange av oss som ikke hadde steder å være, dro til da. Så da kan vi gå videre til sånn som Josef for eksempel. Jeg kjenner han du vet, det irriterer meg til den dag at han var en av Norges råeste dansere, du vet. Ja, han var jo backup-danser for sånne der elektro... Store stjerner! Ja, ikke sant? Word, det visste jeg ikke. Det visste ikke det. Josef er trent danser, han, altså. Never know, you never know. Har du hørt om det? Skjønner du, men du har sett sjanger, da. Så var han bak der, og relaxet håret sitt, og han var liksom poplegg. Ja, ok. Det var sykt sted, X-Ray. Det var sykt. Alexander og Joner...
Hva heter hun? Mira Craig, Mona. Ok, Nuruddin, det er veldig bra at du er her, Nuruddin. Jeg husker ikke. Nuruddin, det er veldig bra du er her nå, fordi Shave har en sånn, han har en tendens til å hoppe over. Han har masse historier, men han er ikke så god på å tegne bilder. Ja, han hopper liksom rundt og frem, så bilder blir aldri ordentlig tegnet. Ta meg til X-ray. Nå er det podcast, så riktig. Ja, men ta meg til X-ray nå, Nuruddin. Forklar meg, putt oss inn her nå. Riktig. Jeg skal forklare det via min vei til X-ray, kortfattet. X-ray var et sted, det var liksom... Hvilket år? Jeg begynte første gang jeg trukket inn der var i 98. Okay. Fordi det var liksom første gang jeg hadde sett Breaking. Så jeg hadde en storebror som liksom var mer out ute på en måte. Mm. Så han visste om det stedet. Uansett, i Brenneriven, rett ved Blå. Det er en nedoverbakke som går der. Og gutta hadde Breaking, du vet Floor Nights gutta. Floor Nights, Hør da, det var en fyr, jeg skal ikke si navnet. Som headspinnet og dreit brorsan. Jeg sverger, ljuger jeg. Så spruten går liksom sånn. Folk får liksom sånn der mitt er løse bæsj i trynet. Det er helt sann story. Og du vet hvem du er, brorsan. Du vet hvem du er. Jeg skal ikke si det, han hadde banket dritten da. Han hadde bare klemt deg til da. Han hadde fosset ut av meg. Ser du, han vet hva jeg prater om. Jeg synes ikke tenkt det. Vet du han også gjorde det en gang, eller? Altså, en ekstremt eksplosiv kar. Av vestafrikansk opprinnelse. Det er tilstrekkelig for at det er mildt, eller? Puff, kommer ut av det. Han tok en baklengs ved å bare liksom stramme akillesen litt. Men han er veldig eksplosiv. Så en gang, det er liksom en gang på Rockefeller. Jeg tror det var kulturmønstring, uansett. Akkurat sånn som komedie var mer sånn friksjon og fiendskap før. Også i Breaking på 90-tallet. Hvis du var det crewet, og du så det andre crewet, dere så stygt på hverandre. Det var animosity, det var hat. Så Floor Nights, da var det battling betydde noe. Skjønner du, det var det betydde noe. Når det er my guys versus your guys. Det var en av oss går ut med mindre ære her. Ja, og jeg så det med det andre crewet. Da er det liksom sånn, da er du ferdig. Men en Rockefeller, han karen, han eksplosiv jæveren, i en ring, en cypher, i en battle. Han hopper, han tar en baklengs. I baklengsen, han drar ned buksa. Når han lander, så lander han først. Og så lander en det var det triks hans? Ja, det var jeg bæsje på dere liksom, skjønner du? Jeg bæsje på dere! Det er gøy! Du synes det er gøy, Charles. Ja, men jeg ble det som er greia her er liksom dance battling. Og også som jeg alltid har vært fascinert av er sånn tagging, sånn når folk tagger graffiti og maler over hverandre. Og plutselig har du beef med kuen fordi han er sur fordi du tagget over hans greie. Det var en seriøs greie. Å line noe. Ja, det var... Da så folk etter deg. Det var krig. Tagget du? Igjen så skal jeg ikke si noe. Nei. Jo, det kan du gjøre nå. Nei. Det går ikke. For nå har vi liksom... Skjønner du, jeg har Halo'en over hodet igjen. Vi må føre den der hele veien ut, altså. Men det er jævla døft. Fordi der er vi inne på noe veldig kontroversielt. Ja, men fortell meg om... Tagget du? Lite, ass. Tagget du, Nordin? Lite, ass. Men var dere i liksom miljøene? Ja. Men var det, fordi det som er så sjukt hiphop nå, ikke sant? Hiphop-kulturen er jo, jeg vil si den er død. Ikke sånn, hiphop is dead. Nei. Det er ikke noen lyrics lenger. Men jeg bare mener sånn, som en sånn samlende kultur, hvor det var liksom, litt dansing, litt det. Og alle liksom hadde liksom, det var en felles subkultur. Det aspektet er litt dødt, synes jeg da. Og det er jo fakta, når du tenker på liksom sånn, hvordan alle disse disiplinene på en måte liksom, det hang litt sånn sammen på en sånn der, på en litt sånn annen måte da. Enn i dag, ja. Ja, så hvordan merket du det for eksempel på 90-tallet og sånn? Hvordan var det du kom inn i det? Og hvordan var det du liksom, hva var det som var fett for deg? Hva var det som var kult? Hva var det som var? Det var et veldig bredt spørsmål. Det er sånn som du sier, alt hang sammen. Ja. Sånn, så du trengte ikke nødvendigvis liksom... være en ekspert i en disiplin for å møte noen andre, holdt jeg på å si, ikke sant? Nei. Alle tagger, alle breakere, alle som sang, alle gjorde samme greier, alle var i samme pakka. Og det tror jeg egentlig var basically på grunn av at hiphop var fortsatt såpass fett på, hva sier Knut? Uglesett, eller? Uglesett, ja. Det ble såpass uglesett på, da. At jeg ble såpass stolt at ja, det var dirty liksom, det var liksom lowlife-ish. Litt sånn som man står på skatere. Og jeg føler at den også litt blir sett på fortsatt i dag liksom. Så det er grunnen for hvorfor vi menga oss med hverandre. Men jeg vet ikke om man kaller det dårlig eller god timing, ass. Fordi det var gærent, ass, når jeg kom til byen fra The Hills, fra Groruddalen. Ja.
Så var det helt sinnssykt kaos. Og Josef var jo maskotten. Han var jo midt oppi hele driten og bare smiler med det lille feite. Ja, ja, ja. Nei, sorry, faen, nå skulle vi være på... Nei, jeg bomma, en bom. Hvis det er tre bommer, så går vi ut. Beklager så mye. Beklager. Kraftig kroppsbygd. Fin svart. Fordi, ok, du, men var du ansatt deg selv som en danser? Ja, inntil jeg møtte Josef. Ja. Fortsett sånn, så skal jeg svare. Ja, ok. Men vet, men hvordan var det du hvor gikk du? Du må tegne bildet nå. Husk at de som hører på det her nå, de har vokst opp med Fortnite, bro. De har ikke sett hvordan det er ute på gatene in the trenches her. De husker ikke at til og med sentrum før var jo ikke der sentrum er noe. Sentrum før var jo nede ved hva heter det, Hotel Cæsar der, sjakk matte og sånn, var det ikke? Var det ikke der Rosenkrantz gate? Ja, det beveg seg eller mer og mer østover på en måte. Og det var så mye greier som skjedde før, var det ikke? Bare tegn bilde, lat som du skal la det er en film nå. Vi ser makta. Men så ser du en flust da, så får du veldig spa bilde av hvordan. Vi skal se den. Vi skal se den. Du skal være med i andre sesong, du. Ja, det skal jeg. Jeg har hørt noe riktig om det. Det er hemmelig egentlig, men du avslørte det nok. Jeg har pratet for mye, altså. Men da er jeg med i neste sesong. Jeg er flust da, folkens. Grattis da. Dette her er men du er ok, kom, hold i det her for meg nå. Vi er på tilbake på ungdomshuset. Ja, ja, den tiden der. Ja. Tegn bildet, hva slags crew. Hvem var, hva var de ulike crewene? Ta meg gjennom, hvilke crews hadde man? Ok, men liksom, hva tenker du på? Underholdning, tenker du på gata? Det er bare gata, jeg vil bare tegne bilder av en tid, Chave. En tid hvor du kom opp. En tid som formet deg. En tid som gjorde deg til den du er. Jeg vil ikke snakke om, tror jeg vil snakke om Mokkaman, tror jeg vil snakke om de kjedelige tingene når du brant sportsbil og sånn. Jeg vil ikke snakke om det greiene der, bror. Jeg vil snakke om hvordan du ble den du ble. Jeg vil hylles til historien. Det var ikke jeg som brant den sportsbilen, det var gjerne viktig. Du brant sportsbilen, bror. Ja, den brant, men det var ikke jeg som brant. En helt annen sted. Men i hvert fall, ok, jeg kommer inn i Oslo. Scene. Ok, jeg kommer ut av T-banen. Nå skal vi klippe det jævlig kult, bare så du vet det. Vi skal få sånn her widescreen nå, okay. Og det skal bli sånn filter på det, så det ser ut som nå må du levere, ok? Nå er det liksom der. Ja, kjør. Ok, greit. Kvom. Jeg kommer ut av T-banen. Det er Jernbanetorget. Det er veldig grått. Det regner litt grann. Så går jeg opp trappa, opp til Oslo City. Jeg har hørt av mange folk som er byvankere der. Byvankere, hva var det for noe? Det var et nytt uttrykk. På den tiden, altså. Det betydde mennesker som bare hang rett og slett utenfor senteret, Oslo City. Hele tiden, altså. Ja. Hele tiden. Gikk jeg opp dit, og så bare, jøss, det her var en stor verden. Så mange forskjellige farger. En fin referanse som man kunne bruke var The United Colors of Benetton. Det var en reklame, altså. Det kan du... Ja, sånn her grafikk, ja. Jo, ja, riktig. Så jeg bare fortsetter, ja. Ja, ja. Ok. Og så, halla, Josef. Han var gullbrammer, eller? Ja. Han var bybanker. Ja. Og han var alltid sånn der, alltid, og da mener jeg alltid, hvis du hører liksom en gruppering med mennesker som ler, så var han alltid liksom i midten og skulle liksom melde et eller annet. Og så, var det så morsomt da? Hei på å være med. Altid, han finnes alltid være med og følge det til huset. Og han syntes ikke noe om det. Og for første gang da, så hilset jeg på en pakistaner, som jeg dessverre kjente igjen. Fordi når jeg var ung gutt og bodde på Hauketo, så gikk jeg rundt, og for da forstod jeg at jeg kunne bare lase meg til å hete hva som helst. Jeg kalte meg selv Kenneth. Og han, pakistaneren, hadde da blitt en del av A-gjengen. Og han står der og prater med Josef. Og jeg prøver å gjemme meg liksom, så at han ikke ser. Nå holdt jeg på siste navnet til han pakistaneren. Men at han ikke sjof meg, ikke sant? Så for Josef står imellom. Og jeg bare, lø. Så allerede er reaksjonen som skjer, ikke sant? Han bare, Kenneth! Og Josef driver og prater med meg, ikke sant? Jeg bare, ja, fortsetter bra, kjære. Josef fortsetter bra, ikke sant? Og så, ikke sant? Og det ble veldig sånn lang historie, men det ble veldig, hva skal jeg si, intens da, den situasjonen der, ikke sant? For han følte seg purt, lurt, fordi jeg bøffa Nintendo-spill, da. Jeg skulle låne, og så, ikke sant, så flyttet vi fra Eikenso, så tenkte jeg aldri levere det igjen, ikke sant? Og så allerede var action der, da. Og da kjente jeg litt på frykten, og bare, fy faen, han er blitt en sånn gjengmedlem, og da går det med hip-baggen og inn i benene mine, og han bare, fy faen, det var close, ass. Er det sånn at de er i Oslo? Så bare, ja, jeg svarer ikke. Bli med han, da. Og så går vi videre. Så er det vietnamesere man møter. Det var også en gjeng. Og den var ganske gæren, ass. Den brukte, i stedet for liksom skyte og så videre, så kjørte den, brukte for meg økser og sånn. Det var eritreere og vietnamesere. Snakker jeg for mye nå, eller? Nei! Sitt alene! Sitt alene! Sitt alene! Sitt alene!
sitt der. Kom igjen, fortsett. For mine ører. Det er ikke noe stress. Sånn det var da. Det er ikke noe stress, bro. Det her er gammelt. Det var sånn det var da. Det er ikke noe stress. Bare fortsett. Vietnameserne hadde øks og kniver da. Ja. Wow, for det liksom folk har sagt det her lenge, bror. Gulam Abbas har skrevet bøker, bror. Hva mener du? Ferdig, takk, skjønner du? Ja, ja, han har sittet her, Gulam har sittet her. Nei. Jo, han har sittet i podcasten til Espen. Ferdig, da fortsetter jeg. Så slapp av. Og så, var det sånn at eritreerne og vietnameserne hadde en krig. Liksom de skulle ha et sånt møte, sånn der oppgjør. Og det var jeg synssykt, for vietnameserne brukte kjøkkenredskaper. Ja. Brukte den der jævla, og det er veldig stereotypisk, men du vet den der hvor du chopper sånne store kjøkkenkniver. Ser du hva jeg mener? Så jeg husker at det var en fyr som kom ut av TV-banestasjonen, for det var liksom blodbad der nede, og har øks i ryggen, ass, og løper noe eritreisk, bare, hvor lang tid? Og så løper ut av liksom kjappa, og så, hei, det var kaos, og så kan jeg fortsette dager, jeg sverger, det er det her jeg synes er interessant. Det var kaos, men det var så mye, det var så mange ting, da, som jeg skjønte. Men var det spennende? Jo, Men det var liksom jeg synes ikke det var det, for å være helt ærlig, altså, liksom, man kan si sånne ting. Jeg synes det var dritt, jeg skjønner. Det var møkk egentlig, ja. Fordi liksom, det var møkk hjemme, skjønner du? Med brutteren og Nåla, jeg må hjemme det, ta det ut av året, hans og søstra mi, og, skjønner du? Jeg synes ikke det var fett å romantisere, og så møkk der ute, og da, møkk. Ja. Jeg vil henge sånn som du sa, Niklas, og da, hvor er påskeferie? Kose deg, gå på ski og sånn. Her er vi jo bare, der løper brusseren med en øks forbi seg, skjønner jeg, med ryggen, og bare, faen, altså, hvorfor kan vi ikke ha det normalt? Og sånn var det mye for meg, jeg var veldig sånn der irritert, og at liksom, de tingene som var normalt for oss, jeg skjønte da, liksom, mange år, at det, det er ikke normalt, sånn ting vi så på. En dag, jeg husker en kveld for eksempel, så sa jeg til Torpedo, som var på jobb, skjønner du? På et sted som er Tone, så sa jeg, nei, her går grensa. Jeg tror jeg er kanskje 17-18 år gammel. Jeg bare, nei, jeg er kjefta på han. Jeg er for ung. Kan du ikke vente med å knekke jævla beina hans, da? For stakar, han putta beinet til fyren over, liksom, over meg, skjønner du hva jeg mener? Ja. På et eller annet. Og så bare, nei, så sitter jeg og sku, og jeg kaller Josef Sku, Kenneth. Og så bare, hvorfor kunne du ikke vente litt, liksom, skjønner du? Jeg vet ikke, jeg ser ikke på deg med mer respekt og ærbødighet, liksom, ved å gjøre sånn. Egentlig tvert imot. Men jeg også husker på at jeg er såpass tynn at liksom, hadde jeg sagt noe, så hadde jeg, skjønner du? Og jeg fikk det, for jeg har stor fucking kjeft, ikke sant? Men jeg synes aldri det var spa, bare, fy faen, det er fett, det er spennende. Det var møkk! Ja, men det er bra du spyr. Det er bra du sier. Du vet. Og når er det du oppdaget musikken da? Den har alltid vært med meg, ass. Den har alltid vært med meg. Hvordan var musikkmiljøet og sånn da? Ja, fordi du kom ut av mora di dansende. Jeg har hørt andre folk beskrive deg som også. Å selge hiphop da. Og liksom foreslå hiphop på et kommersielt nivå var... Du ble ledd da. Du gjorde det? Bokstavlig talt. Nå ble jeg i hvert fall hypp å nevne et navn. Ja. Men, nå gjør det, det kan du gjøre. Nei. Ja, men for da, nå er det good. Ikke for da jeg er redd, men liksom, nå skal vi være redelige. Ja, men vi skal være, og jeg liker at du bruker ord som redelig og ærbødighet og alle de tingene der, bror. Jeg er ganske stalker. Du ser på meg stereotypisk også. Ja, men du brukte ærbødighet i sted, mann. Ja, men hva faen? Jeg synes det var imponerende. Jeg synes det var imponerende. Ja, du tror ikke jeg leser boken, eller brorsan? Er det snakke norsk ordentlig? Selvfølgelig gjør det. Ja. Men apropos det med å selge hiphop og musikk, det som er lett å glemme er liksom på den tiden der, så var det... Det ble ledd da? Ja, men det var popmusikk som dominerte. Ja. Og så var hiphop en sidegreie. Nå er det liksom hiphop mainstream. Ja. Så da var det liksom litt liksom utenfor. Og hiphopen som først traff var jo ikke liksom... Det var ikke den hiphopen som folk ville ha da. Det var gjerne liksom... Der så jeg mange navn i øyene. Ja. Klovner i kamp tenkte jeg på for eksempel. Jeg husker de var kjempestore. Jeg visste det. Du er ikke redd i det. Nei, men jeg husker de var kjempestore. Ja, men man kan jo ikke si det. Nei. Ja, fordi det var... Det man kunne si er jo... Jeg husker jeg vokste opp da. Og så var det noen som var sånn der, jeg husker noen av de hvite gutta i Nærbladet var sånn, har du hørt beste rapgruppa i Norge liksom? Og så husker jeg hørte på det, spesielt husker jeg konklusjonen var sånn, bror, norsk rap suger ass. Jeg var sånn, vekk med det greiene der. Det var mange som var der. Så jeg ga ikke norsk rap en sjans, for jeg var faen meg sånn nesten voksen liksom i 16 år da. Og jeg var sånn, åja, jeg har gått glipp av alt, fordi det jeg fikk presset opp i nebbet var... Du hadde egentlig ikke gått glipp av så mye. Hva sa du? Du hadde egentlig ikke gått glipp av så mye. Nei, men det jeg merket jeg gikk glipp av var for eksempel sånn... Jeg har hatt gleden av å snakke litt med Julian i voksen alder. Og Pass It, og starten på det. Og han er jo... Og jeg trodde du mente før det.
Ja, for det kom etter da. Ja, men jeg, også, liksom, han fortalte meg liksom, litt sånn rundt den perioden, bare hvordan det tegner sånn kule bilder av hvordan det var på hiphop den tiden, hvor, liksom, hvor mange det var som holdt på. Mm. Til og med, jeg husker til og med sånn plutselig så oppdaget jeg for eksempel Tiern og Lars da. Lars Vaular fra Bergen. I tidlig 2000, slutten av 90-tallet. Da hadde de droppet noen greier. Og så plutselig hører jeg på det i voksen alder, så er det sånn, shit, hadde jeg hatt liksom hodet litt i, på asfalten liksom, og hørt riktig. Så hadde jeg fått med meg liksom, hva du hørte på da? Du hørte på amerikansk? Jeg hørte på amerikanerne, altså. Riktig, jeg var langt, riktig. Jeg var langt vekk, bror. Ja, nei, nei, ja. Ja. Ja, til og med meg, altså. Selv om jeg vokste opp liksom, i liksom, miljøet sånn. Jeg hørte på høydepunktet mitt var, jeg var sånn G-unit men alle var jeg hadde spinnerskjedet mitt og G-unit. Hadde du det, hadde du, eller? Ja, jeg hadde sånn der rusten spinnerskjedet med cannabis. Og så var jeg jævlig på G-unit. Ja, det gjorde vi alle. Bro, vet du, jeg gjorde til og med på skoleavslutningen av 6. klasse. Det var talentkonkurranse. Og så plutselig salen går i mørkt. Stunt på noe, man. Og så kommer jeg ut, og så mimer jeg at jeg er 50. Og så står jeg sånn, og så kommer kompisen min Sharky sklien ut på scenen, og så er han Lloyd Banks. Og så er siste mann Young Buck. Og så er det trist ut, vi vant talentkonkurransen. Ja, ikke sant, hva skal du gjøre for meg, ikke sant? Det er klart, jeg tenker tilbake. Det er sånn, det der, det der, kan jeg sammenligne litt med hvorfor jeg vant Skal vi danse? Ja. Litt, skjønner du hva jeg mener? Fortell meg. For der var dere da. Så hadde det vært noen andre svarte mennesker som hadde sett på, så får jeg flytte deg. Ja. Men det er der borte i Skien, og så bare, ja, men se der, ja. Skjønner du? Og så på den tiden når jeg kjøpte på, så var det litt sånn. Med all respekt til Knut, skjønner jeg, mener. Så bare, ja, men du er så flink til å danse, så bare, alle fettene og kusinerne mine, det hadde bare ledt seg, ja, det er flytt deg, ja. Ja, men det, skjønner du, i Skien, bror, når jeg var i Skien, og vi var på et utested, damene pleier til å si, du er så flink til å danse. Ja, ikke sant. Skjønner du? Og når jeg ser på han, jeg ser på så en av de første svartingene jeg ser som ikke har rytme engang. Jeg gjorde sånn her, med hjertet mitt sånn, pappa, jeg dunket med hjertet mitt. Riktig. Jeg lagde trappa med hodet mitt. Riktig. Jeg gjorde sånne bølger, jeg prøvde sånne rare mot. Og så husker jeg, og jeg husker jeg var så kaki, og jeg husker jeg kom til Oslo. Riktig. Plutselig er jeg på Saul, Jeg tenkte, bror, endelig, jeg skal fikse meg. Jeg gikk ut der, jeg tenkte, når jeg så, gikk ut der, og jeg så gutta som kom, vestafrikanerne kom og gjøre azonto. Og jeg bare, hva er det de gjør med knærne sine? Og jeg tenkte, hva, da husker jeg, tenkte, bror, det skal bli mange år uten fitte, Asman. Det skal bli mange, jeg må excelle i humor eller et eller annet før det her skal lande. Ja, det der, jeg er ikke svart nok for damene, fordi hvis de vil ha svarting, de går til Kaffe Sør og finner en fyr som har svær pikk og danser salsa. Og hvis de vil ha en, jeg hadde ingenting å tilby noen, skjønner du? Ja. Jeg måtte gjøre noe annet, Asman. Men det er jo som du sier, det er deilig å være stor fisk i liten dam, til man kommer til den store dammen og ser at vet du hva, det er deilig å være en liten fisk også. Det går bra, det går bra. Nei, fordi jeg kunne ikke vært mer uenig der. Fordi liksom jeg er det, fordi det jeg liksom respekterer med trynet ditt er hvor modig du er, ikke sant? Ja. Og så da kom du da fra liksom lille liksom dammen til dammen. Ja. Sånn, fra dammen til dammen, så kom vi til en liksom litt større dammen enn dammen likevel. Ja. Og så bare, ok, greit, det her fikser jeg. Fuck yeah, niggas. Og så reiser du. Og så sjofte du at du liksom, nei, ikke vær så jævla redd større fisker, ikke sant? For det er jo bare fucking fisker hele jævla gjengen, ikke sant? Ja. Og sånn ble jeg, meg og brorsan har alltid vært sånn, og bare, ok, greit. Når, ikke om, når man faktisk skjønner at vi kan spytte, så hvor vi videre, så reiser vi videre. Ja. Og så skal vi ta og se hvordan vi liksom menger oss med de ordentlige fiskene der ute. Ja. Skjønner du hva jeg mener? Og det er ingenting mer verdifullt for ditt eget personlig vedkommende å kjenne på det. Integriteten bak det, flammen bak det, inspirasjonen bak å være der og møte din fucking helter. Ja. Bare hvor du er fra, fucking kløfta. Og så klasker du, skjønner du, folk i trynet. Ja, det var litt gøy. Jeg husker når jeg begynte å komme litt opp i byen, og begynte humor og sånne ting, så var jeg jævlig opptatt av at jeg kommer fra at jeg, for jeg ville ikke, jeg ville opptatt av å vise sånn, jeg er ikke en one-off, men hele liksom nabolaget mitt er ganske lattice folk. Så gutta mine, alle sammen, bare dyttet de inn, slik at liksom, alle som kjente meg, kjente alle vennene mine. Og de som kjente alle vennene mine, også fikk sånn der, plutselig så skjønner man sånn, det er jo helt sykt, du er ikke det morsomste i vennengjengen din engang. Jeg bare, ja, det er det jeg prøver å si. Jeg er bare altså strategisk og klarer å tjene penger på det liksom. Ja. Men de andre, sånn som det er noen av gutta jeg vokste opp med, bro, som er sånn ekstremt mye mer morsomme enn meg. Og det var et av de tingene jeg synes var litt sånn gøy, for når vi kom til Oslo. Jeg tror det var jævla ydmyk, altså, brorsan.
Ok, men shove time. Shove. Nuruddin, du yes, må bare også skyte inn hvis det er noe du lurer på her. Du sa noe, når du sa chow time. Nå er det her, ikke sant? Liksom, hvem vet når vi drar, blablabla. Så da kan jeg bare dokumentere det her så folk vet. Chow og show kommer fra et eller annet sted. Uttrykket. Jeg vet hva chow time er. Chow og show. For når du spør meg om liksom, hva, liksom, hvor jeg fikk inspirasjon om når det begynte, blablabla. Alle hadde en bølle. Min heter Thor. Okay. Og så, jeg husker det så godt. Jeg lagde en sånn der sklie du vet, av is. Og så liksom, kastet masse vann nedover. Jeg lagde skikkelig glatt bane. Og så ble jeg aldri bare kidsa. Bare synes det var jævlig morsomt. Så han Thor, han bare dunket hodet min så hårdt gang. Gang. Og så hadde jeg en så sinnssyk kul som smelta over tid. Jeg vet ikke om dere har sett serien på TV Norge, og er det som heter Beauty and the Beast. Og da var det veldig dårlig sånn der kostymegreier avdeling. Og da så han liksom litt sånn ut da. Jeg så sånn ut. Søsteren min dissa meg, råsta meg alltid ganske lenge. Men jeg skulle si var at så var mye sånn da som skjedde i skolegården. Og rasisme og alt det drite der. Og jeg, det endte med da at det var en jente i klasserommet. Det var faktisk første skoledag. Og vi skulle spise. Og så skriker jeg: æsj, senegeren spiser. Og du vet når du har sånne lederskikkelser så følger bare alle etter, ikke sant? Så ingen forstår egentlig hva som foregår. Ja, men alle er hippo, ikke blir ekskludert og, ikke sant? Ok, æsj, æsj, æsj. Kjedereaksjon, alle bare æsj, ikke sant? Spoler forbi det, fordi det var ganske sånn traumatisk, var hjemme, løp, fuck alle dere. Med kula liksom. Med kula. Det er to forskjellige stider. Du fikk det mye triste. Nå så jeg meg, du pyntet på kul. Se nesten jeg får kropp til å spise. Riktig. Og så hver dag når mamma mekka matpakken, ikke sant, så tok jeg aldri den ut av sekken. Og Martin, beste kompisen min, så alltid det. Så han bare var med tid til at du må spise da. Så bare le, det går fint, jeg er ikke så sulten, sier jeg. Og han vet hvorfor. Så han bare, ok, greit, fuck tiden ditt da. Så tar han matpakken min, kaster ut maten. Og så løper han, eller han spiste den kanskje opp. Og så løper han rundt siste time før storefri til andre klasser da. Og ber alle donere et eller annet. Pust, et, whatever. Bygg var veldig populær på den tid. Milkshakes, 50-øringer. Jeg vet ikke om det finnes lenger. Det gjør det absolutt ikke. Og så, skjønner du, sånne ting. 5 kroninger. Og så kommer han til meg, tilbake til klassen. Så bare, her, spis. Så jeg bare, hva? Hva har du gjort for noe? Det der er ikke mammas. Løs, hvorfor har vi nougatti og, ikke sant? Så gjorde vi dette her. Og veldig rørende, ikke sant? For han ville at jeg skulle ete. Men mot en eller annen deal da. Og dealen var, er at han sa til alle som donerte, at liksom, det blir din billett for å komme inn og se på Chow & Show. Så når jeg da var ferdig med å spise med maten, så sier jeg, hva da? Hva da, Chow & Show? Hvor da? Når da? Hvor du prater om din fitte? Så sier han, da hadde Aulan, sant? Han bøffet nøkkelen av vaktmesteren. Så vi, ikke sant? Så da er det klart da. Så Priscilla, som du vet, en av de kule jentene på skolen som røyka. Priscilla? Nei, det er en jente som heter Priscilla, som du vet, røyka også. Liksom. Ja. Hun bodde rett ved siden av meg, naboen. Så jeg kunne gått, så jeg bare, hva skal jeg gjøre for noe? Hva faen jeg skal gjøre for noe? Jeg hadde stått foran så mange mennesker før, jeg. For nå kommer folk, det er jo liksom, skolegården er tom. Og de skulle drite deg ut. Alle skal sjuf, nei, alle skal se. Alle er hipp og finne ut da, for Martin er flink til selge. Ja. Nei, det er ikke noe som skjer, ikke sant? Ciao, han skal ha et show. Storfri, kom. Ciao. Riktig. Hvordan nela du oppdraget da? Det er det. Så jeg leite etter Priscilla. Gi meg en sigg, men jeg har aldri hatt en sigg i kjøtten min før. Jeg bare, ok, greit, kom her da. Og så tar jeg sigg. Finne gitar. Og så husker jeg at jeg sitter der på en krakk foran liksom gardinet, før de spres. Så hører jeg på andre siden, jeg bare, det er masse mennesker der. Jeg stopper, baba. Så jeg bare, hva skal jeg gjøre for noe? Hva faen jeg? Der står Priscilla med siggen, og er klar til å liksom, dra det snorlige. Og så, vent da. Jeg må tenke. Så tar jeg siggen, tenner jeg på siggen, og så begynner jeg å spille. Så sier jeg, ok, go. Og så åpner jeg opp. Og så med en gang jeg skal ta et trekk, så begynner jeg å hoste for det verste hosteanfallet enn jeg bare har sett. Og jeg får ikke spilt og alle bare ler seg ihjel, vet du. Og det var det første momentet jeg har hatt på skolen inntil da, uten å få klask. Skjønner du hva jeg mener? Eller, nei, ikke ta på meg. Eller skjønner du hva jeg mener? At du, noe positivt da. Ja. Så bra.
Skjønner du det? Da ble chowet født, brorsan. Da gikk du hjem og danset og øvde med en gang. Ikke noe øving, jeg bare... Du ville være entertainer ut av det, liksom? Improviserte, brorsan. Ja. En sånn kunstner kan gjøre det. Det er veldig... Ok, men det liker jeg. Der starter jeg. Det liker jeg. Og da var det liksom kanskje 4, 5, 6 ganger. Da var skolegården tom, brorsan. Fordi det var chowershow? Da var det chowershow. Ok, det er kult da. Det er en bra origin story. Yeah, man. Hva var første rapnavnet ditt, eller artistnavnet ditt? Olé, ass. Første. Capricorn. Capricorn? Mm. Capricorn? Steinboken, altså. Åja, oh, ikke så mye cap, du capper mye, liksom. Det heter ikke det da, Bushan. Nei, ok. Så Capricorn? Ok. Ok, og hva var låta til Capricorn? Hadde det Capricorn en låt? You Down With ANC. You Down With ANC, som er den politiske ja, bevegelsen i Sør-Afrika. Til Sør-Afrika. Gikk du rett på, startet du rett på apartheid-rap, eller? Altså. Politisk rap? Du startet med politisk rap og endte opp med begge I wanna fuck this bitch in the ass. I wanna fuck this bitch in the ass. Hvordan var jeg husker du setningen, eller husker du noe fra den låta? Husker du den fra seg? Husker du linjer? Nei. Ingenting. Okay, you know what I can see. Yeah, you know me. You know what I can see. Ja, i stedet for you know what I can see. Ja. Ok. Og så neste rap navn. Så ble det bare chow, ass. Ble det? Jeg hadde mitt første rap navn. Det var Jay Lane. Jay what? Jay Lane. Jay Lane, eller? Du må utbrodere. Bror, jeg vet ikke, bror. Jeg bare synes Lane var et kult ord. Lane. Ja, nettopp. Så jeg synes vi bare legger på en Jay Lane. Og min første låt var Rap Niggas. Det overrasker meg. Rap Niggas, skjønner du? Som svart så er det gjerne morsomt å se hvor stereotypisk My homies love my flow. And girls think I'm hot. It's like whatever I do, I still remain on the top. Hush. Hate it or love it, dog. Hush, silly. Jeg skal fortsette. Hate it or love it, dog. I don't care. I got haters. I'm gonna bust them ass every year. Oi, shit, ass. Hush er det råeste. Du dro... Ja, og så fortsetter jeg. Det er så fint. Og så stjal han bars fra Busta Rhymes på slutten av de 16. Og så neste låta mi var That Girl. Og så var det en kjærlighetssang til That Girl. Og da var, men skrev du det, eller spilte du inn? Jeg skrev og spilte inn. Han ene jeg rappet med er jo produsenten min, min Dr. Dre, dro jo og ble medieansvarlig for IS. Men det som var... Hva snakker vi om? Ja. Han dro ned til Syria og... Men, oi. Men det som er... Men er han sprengt opp? Ja, er han dem? Dead as fuck, man. Olé. Og så var det sånn at vi da lade låts med That Girl, da. Og da var liksom verset mitt, da. Akkurat sånn som dere bremset meg med den der toasted coke-greia. Ja. Nå må jeg bremse deg, så hva skjedde der, at han bare går noe videre. Det var en helt hardcore greier, ass. Det er... Jeg skal tegne bilder av han, da. Skal vise oss om å tegne bilder. Skal vise oss om å gjøre det, sjøve. Kjør. Er en sommerdag i... Kanskje sånn 2004-2005. Og jeg er Jay Lane på den tiden. Olé. Og jeg er med min makke Young E. Og vi har Young E. Og vi har stiftet vår rapgruppe som heter Triple C. Som står for Complete Company of Convict. Complete Company of Convict? Convict. Yeah. Complete Company of Convict. All right. Triple C. Okay. Og vi har da akkurat laget... Det er ikke viktig, altså. Vi har akkurat da laget vår Rap Niggas. Lansert. Og jeg siterer da Isak Nord, som sier, Jørnes, jeg skal være helt ærlig, jeg hørte på en G-Mint-låt i går, og så hørte jeg på Rap Niggas etterpå. Dere er der oppe og nikker, ass. I faen. Så du kan tenke deg, jeg hadde selvtillit, hadde en LRG-genser, som var sånn, med noen sånn tregreier på. Ja, den flateste capsen i hele Skien. Den var sånn, du kunne lagt... Riktig. Du kan ha en vanndråpe på den, når du hadde, hadde ikke rent ut av eleneste kant. Så det var bare helt i vater, mann. Skjønner du? Med New Era klistremerke på toppen. Baggy bukser med strikk nederst. Å fy, for du kjørte strikken. Om jeg kjørte strikken, bror.
Til og med rett hår, relaxer, under capsen. Du relaxa du også? Of course, my nigga. Og så brukte jeg den der røde voksen fra Hennes & Mauritz, som har engangsjuice. Du tar den en gang. Dags! Du bruker den en gang. Neste gang, du må klippe av håret. Riktig. Du har one time use. Riktig. Silkebokser fra Hennes & Mauritz, 69 kroner stykket. Vi var broke as fuck, så jeg hadde en silkebokser jeg brukte hele uka. Jeg vrente og vridde den og vente den og vridde den. Mickey Mouse every day of the week. Han sto opp fra bukselommen min og sa, what do you do? Hver dag sklei opp. Jeg hadde han langt opp i rumpesprekken. Det var ikke noe deilig, men det var fashion, bror. Men vridder du den helt seriøst, eller var det sånn? Bror, jeg sier til deg at når folk fortalte meg, bror, du skjønner ikke hvor broke jeg hvor, ikke broke, bare på sånn ja, men broke skjer deg vrei, ikke bokser. Ok, bror, men sånn, ok, kompisen har fortalt på det, jeg skulle bli med på det her, Shabbe. En kompis fortalte meg, vi snakket om håndklær. Jeg vet ikke hvorfor vi snakket om håndklær. Vi var på et skolen, vi snakket om håndklær. Jeg sier til han, æsj, bror, han mener, jeg var sist i dusjen i dag, så jeg fikk det våte håndkle. Han sier til meg, hva mener du våte håndkle, man? Det er siste håndkle. Å nei, jeg, ikke si runka. Nei, nei, nei. Bare okay. Våte håndkle, alle har brukt håndkle før meg. Men mens kompisen min, han tok håndkle en gang, han tørka seg. Etter han ferdig, han la håndkle på gulvet. Riktig. Og tråkket på det, og tørka liksom føttene sine og gulvet med det. Mens jeg var sånn, her hadde dere nok håndkler til, ja. Til å liksom, gjøre. Bror, jeg var sånn, hvis jeg ikke var først i dusjen, jeg fikk det, alle brukte det håndkle, jeg måtte bruke det sist, det var helt vått, skjønner du? Okay. Sånn små issues som det var sånn som jeg... Alle boksere og sokker var felles. Boksere og sokker, hvis du fant par, bro, det er som å finne sånn fire... Hva mener du, du var felles? Hvis du fant sokker som var... Hør hvordan er det du lever? Hør hvordan er det rare, weirde greier. Bror, jeg hadde ikke bokser, jeg hadde truser til jeg gikk i sjette klasse, bror, og når jeg endelig fikk lov til å ha boksere, endelig fikk lov til å ha boksere, jeg har fått stolt, men jeg måtte bruke silkebokseren hvis jeg forsvant det en gang. Plutselig ser broren min har den, jeg blir sur. Det er min bokstur. Jeg har aldri sett folk hanget med bokser, bror. Undertøy. Skjønner du? Så, alt er som det skal. Jeg er på vei hjem til min venn, The Bazdi. Han har da et studio. Og vi skal lage låta. Han har sendt oss et hook på en låt. Som er, I'm talking about that girl, if you know what I mean. Nei, I'm talking about that girl. The girl in the corner that's looking at me. I'm talking about that girl, that girl. Girl, come over here so you can see. I'm talking about that girl, that girl. Og det var sånn, det var sånn det gikk da. Og han er den fremtidige medielederen liksom. Bror, han, og ja. Åja, oh, det var han? Det var han. Jeg tenkte det, ja. Ja, sult. Så vi drar hjem til henne da. Og da er Booth nok klar. Han viser oss hooket. Han sier, all right, Jay Lane. For jeg var kjent for, jeg var lyrical. Mens han andre var flow. Ok. Hvorfor prater du så? Hvorfor kan du prate nordmatt hver gang du skal si et eller annet sånn der hiphopper? Du må gjøre sånn der med trusir. Men ok, fortsett, fortsett. Så jeg var lyrical da. Så jeg måtte starte med å skrive da. Og bror, husk der. Jeg skriver disse versene, jeg skriver disse versene, jeg er sånn 13 år. She's a hot girl, if you know what I mean. She's a hot girl, if you know what I mean. She for real turns me on, it's the way that she moves that really turns me on, and I really wanna get it on, to the early morn. Hvorfor går det gjennom alle tekstene hver gang? But she's too hot, it's too hard to get it all, it feels so tight, it feels alright, I wanna be with you, both day and night. Girl, I was a player, but you made me change, if it was another girl, I'd remain the same, but for you, I toss away my life. Cause you hotter than fire and colder than ice. I think I'm gonna fall. Og så kom Basti. Just for you. Og er det han? Ja. Og så sier jeg, I think I'm gonna crawl. Just for you. I'm losing my cool. Acting a fool. But it's true. We belong together. Me and you. Han har ikke lagt for seg rapdrømmen, altså. Han, ja, ikke sant? Jeg ser at det er litt framme der. Ja, men jeg var kåtere når jeg var... Jeg var flinke til rappen når jeg var bedre med damene. Så jeg måtte i hvert fall vise at jeg hadde... To the early morn, jeg måtte si, jeg kunne sånne ting da. Riktig, sånn var det med danserne på X-Ray blant annet, ja. For eksempel. Alle dansere egentlig, ja. De fleste danserne jeg har møtt er sånn, flinke til å simulere, men ikke realisere. Det er akkurat det, bror, dansere er de kuleste gutta, men de har null personlighet, mann. De må vise, de har så jævlig, de har det feteste stilen. De bruker solbriller inne. Altid nyklippt. Jeg vet ikke hvorfor de alltid har den fresheste sveisen. De har stil som jeg tenker, bror, hvem er det som klær? Den fresheste sveisen. Og fresheste stilen. Og hvis ikke de kan snakke med bevegelser, right, så er det helt sånn, ja, hva skjer her da? Hyggelig. Det er litt sånn, ass. Det er veldig sånn, ass, bror. Litt sånn som fotballspillere, føler jeg, når du sier det. Ja, men fotballspillere er brødhuer, da, bror.
Jeg kjenner et par fotballspillere, men de vet jeg er brødhuer, ikke sant? Mens resten av oss hadde geologi og kjemi og sånn. De spilte fotball og hedda baller, mann. Det er jo ikke, det er ikke bra for den kognitive utviklingen. Men det som skjer i hvert fall med kompisen min da, han, på den tiden her, bror, jeg vet ikke om du var rakk å bli, være en del av Bergen der, men husker dere, det er Rivals? Det er Rivals, nå, ass. Det husker ikke, Illuminati... Dokumentarer? 2005, 2006, Illuminati-dokumentarer. Okay. Med sånn der, vi hører sånn, lei, lei, lalala, i bakgrunnen, sånn, med sånn der, nylig arabisk koran, liksom, ja, skjønner du? Som bare, den ligger der, og så plutselig, det de sier i helga er Jay-Z, Illuminati. Riktig. Lil Wayne, Illuminati. Shaitan, man rør. Se på Shaitan. Riktig. Han har Lucifer, han har øye i dollar-greia. Right, har du sett dollar-bilen? Ja, det er det som han prøver å lage. Hvor Rockefeller. Og vet du om Rockefeller er? Rockefeller er David Rockefeller. Ja, og Rockefeller-familien, det er de som styrer verden. Å, herregud. Og, og hvis du spiller av Lucifer, av Jay-Z baklengs. Baklengs? Du hører... Det var også i Osborn på min tid. Nei, jeg orker ikke, ass. Yeah. Det var en sånn skakking som sa en gang. Jeg bare, vet du hva? That's it, det er siste, fucking droppa. Da skal jeg aldri sitte her mer. Det var en sånn der skrekkingrom, og det var med writere. Samme her, jeg vet hva det er. For det var sånn gamle TV-er. Det var sånn masse sånne små lys. Dioder, tror jeg de kaller det. Og så som formet av bildet. Så bare, du vet alle de der små lysene, vet du. Det er kamera, ja. Det er kamera, du ser. Med herrostemmen. Han bare, ja, det er kamera. Så du følger meg på. Jeg bare, jeg tråkker her. Tiden er aldri stor kvar, altså. Det var det siste, altså. Hvis du lar det ta tak i hodet ditt, da blir du sent. Nei, men det får være grenser, da. Ja, men det er gære. Men det som er gære med Arrivals, var at den spredde seg om et inn i hele Skien. Alle vi motstrivet var sånn, fordi en del av konklusjonen var på slutten av... I Koranen så står det også når dommene kommer, så skal det være Dajjal, som er liksom utsendt fra liksom Dajjal? Dajjal, ja, Antichrist, liksom. Ja, Antichrist, right. Han skal teste deg, han skal teste din iman. Han skal banke på døra din, si er du muslim? Hvis du sier nei, han skal choppe deg i to. Altså, det er masse greier. Men hvis jeg hvertfall tenkte sånn, I'm good, jeg er på riktig lag, jeg er muslim her. Skjønner dere, det er ikke mitt problem, Jay-Z er deres problem. Right. Men de andre gutta som ikke var muslimer, fikk jo packeren. Riktig. Så vi hadde faen meg en runde med konvertitter da, som konverterte i den perioden liksom. Og mange av de liksom fikk såpass noia. Ikke bare sikkert det, men også fordi de så tilhørigheten og samfunn. Riktig, og, riktig. Og vi bare, alle var, vi virket ikke brydd, skjønner du? Vi var bare cool, vi var bra, for rollemodeller da. Gode ambassadører. Gode ambassadører da. Så det var et par som konverterte. En av de kjenner du også, en annen, en Gurset konvertert, skjønner du? Erik Sosa, skjønner du ikke han? Erik Sosa? Jeg vet ikke om vi snakker med han. Men så har vi en annen som... og det var han som ville rappet oss. Han var en av de som konverterte. Men sorry, jeg er dårlig i min navn, ass. Han er rappet oss. Glem det, vi klipper ut. Han da går i bra, eller? Du vet den der. For å gjøre hjemme. Men hvor fuck er det som jeg kommer? Men det er ikke bare ikke jeg liker der. Jeg bare skakker ut. Jeg gjør det flere ganger. Nå er jeg så leia sånn. Hvis noen gir meg en sånn blikk for det også. Hvis noen gir deg blikk sånn. Jeg kjenner deg blikk. Så disarmer jeg det. Hei, hva skjer? Du gjør det, eller? Så sier jeg lenge siden. Så sier du ja. Så sier jeg ting som takk for sist. Gjør du det? Men ikke sant, du er komiker i huri. For deg er det morsomt. Jeg må prøve å tenke helt annerledes. Jeg sier sånn der. Ja, nå har du hilst, eller? Ja, altså. Det er svart. Jeg tenker meg en ting som er bra. Så jeg er liksom hyggelig å se deg. For det kan være refereret til at du har sett dem iblant. Eller så kan det være første gang. Hør da, vær helt ærlig. Har du noen gang møtt en cab? Har du møtt en dame som du har purt? Nei, bror. Og kjenner ikke. Men du kjenner ikke hun igjen. No comment. Det er derfor jeg ikke klarte singellivet lenger, bror. Jeg klarte det ikke. Du kjente aldri noen igjen. Nei, men det var bare en gang jeg hadde noen hookup. Og så plutselig våkne jeg om dagen etterpå. Så er jeg sånn, jeg vet ikke hvem det var. Riktig, sånn. Jeg vet ikke hva hun heter. Men du blir sånn blackout dritings da, eller? Ja, det var back in the days. Jeg dømmer ikke, ok, skjønner. Er du for å dømme meg, eller? Nei. Tvert imot. Jeg skal være konvertitt, jeg også. Ok, bra. Fordi det som skjer med kompisen min da, at han går hardt i morgenen, men så plutselig blir han veldig religiøs da. Riktig. Og så plutselig, og vi er ikke så religiøse, skjønner du? Vi er nok til å ikke bli stresset av The Arrivals. Right. Vi er ikke nok til å liksom, vi skal ikke gjøre noe aktivt liksom, skjønner du? Men han plutselig, han ble liksom begynt å snakke om... Hvilken ras er han? Han er chilener. Chilener? Da vet du den der. Wow! Det var mediasak om han og alt sammen. Var det det, eller? Ja, han har du hørt en bok av to søstre? Yeah. Han er egentlig antagonisten i den skurken. Der. Ok. Yeah. Wow. Ja, det er ganske svårt egentlig. Men det som var greia var at han da
Jeg hadde ikke sett ham på en stund. Plutselig jeg hører han har blitt, vi kaller det Gerder. Gerder? Langskjegg. Hvis du har fått langskjegg. Hvis du ikke har sett kompisen din på en stund, og neste gang du ser han har langskjegg, da vet du. Han her skal prøve å lokke meg til moskeen. Hver samtale er bare en, sånn, bror, bli med meg til moskeen. Bror, bare bli med meg. Jeg har en kompis. Bare for å tilføre til det du sier. Bare for å tilføre til det du sier. Jeg har også en kompis, somalier. Han ble mer og mer religiøs i den tiden hvor det var de der dokumentarene og masse sånne debatter, det sånn muslimer og kristne skal liksom debattere om liksom den tiden. Han ble slukt inn i det. Han bodde alene og sånn. Han hadde liksom meningsvakuum. Og så på en periode på 2 år så ble han mer og mer religiøs. Det skjegget vokser, og det eneste han skal gjøre er å dra oss inn i moskeen. Så mange gutter backer off, fordi han er bare på ett program. Han bouncer ned til Somalia. Joanna Al-Shabaab. Dav nå, eller? Ja. De Al-Shabaab-rekruttene som er der. Han var ikke, på det, han var ikke en i Kenya-gutta da. Han gikk jeg på skole med. Han på skolen, det der er det villigste. Bror, jeg var i Kenya. Plutselig jeg sier til dem at jeg er fra Norge. Bror, de ble disgustet av en somalier fra Norge, mann. For han somalier, de som skjøyte kjøpesentrene liksom. Ja, det. Og han ene, bror, jeg så videoen. Jeg tenkte på et brødre, Moland-brødre. Bror, jeg så den videoen, de som skjøyte kjøpesentrene. Han ene fyren som var somalier der, bror, han er, han bare ice cold, han bare går rundt, ser på noen, bare henretter folk, tar seg en bønn midt oppi der, går og fortsetter det. Midt oppi der, og henretter greiene, og de sprenger hele greia. Jeg var i det kjøpesenteret i fjor, faktisk. Jeg var der også i fjor! Ja, jeg var der i november. Og du for securityen, eller? Bro, med sånne svære beskyr, og drit. Du vet de kenianerne, store karer, militær bakgrunn, skarpe. Jeg var der med søstra mi. Søstra mi har på seg hijab og sånn, det er ikke sånn crazy, men... Søstra min, hun er sånn frisky black lady. Sånn, hvorfor er du sånn med meg? Og jeg så på han, han skulle ikke ha noe. Og Bisha ble urolig. Og søstra min, hun kranglet med hvem som helst. Fordi skjønner du? Oh my god. Han skulle se i veska hennes. Det var no shit, det var super seriøse liksom. Jeg skulle bare fremkalle noen bilder. Jeg har aldri gått gjennom så mye sikkerhet før, man. Men det som i hvert fall skjer, han kompis med, han plutselig han stopper oss i en bil. Han kjører en bil, han har BMW, han stopper. Hei gutta, hva skjer? Han har fått langskjegg, vi sier hva skjer, han sier, bror, skal dere være med på sånn humanitært arbeid, eller? Syria, og vi, meg og han i den fyren, vi er så fedd opp med moskeen på den tiden. Ikke som en sånn kafir-kristen fyr, men vi fikk så mye whoop-ass i den koranskolen. Vi var allerede på den der, nå skulker vi, skjønner du? Så når de prøvde catcher oss, vi droppet av, vi tok bussen ned til moské, men vi gikk ikke inn i moské. Hvem er det som bodde på reisen da? Bror, læreren liksom. Bror, jeg ble whoopet av... Hvem? Har du fått den her? Hvem er det som ikke gjorde det? Har du fått den her? Den her? Den er, du må ha halve fingeren og sånn, og så tar han den linealen og så... Oppe her? Ja. Bror, jeg fikk blyant mellom her, og klask fikk jeg. Og så fikk jeg hånda sånn her, klask på der. Jeg fikk norsk, det verste de gjorde med meg. Og det var da du visste det var ille, bror, når du så at de tok det Norge-flagget etter 17. mai. Den fra mai, juni, juli, når de hadde sånn norske flagget igjen. Overskudd av de. Det pinnes meg på den norske flagget, bror. De har respekt for Norge, de tar av Norge. De sier, kom her. Men han sitter, så du står, ikke sant? Og da, mens han står, bror, kapow! På låret, på baksiden av låret. Det var helt... Så vi derfor, du er boykottet det. Plutselig han sier til oss, hei, skal du ha joint på det? Vi bare, vi ler av det. Vi tenker ikke, vi tar ikke seriøst igjen. Plutselig neste som skjer, kompisen må sende meg en video fra LiveLeak. Han sier, hei, bror, se her. Og så ser vi da at han står og jazidier nede på... I et eller annet sted ved Levante-området der. Så har de masse jazidier inne i sånne greier. Plutselig da, sånn, bror, ser du de folka der? Ja, de er kafirs. Vantro, så trykker liksom. De sånn her, bror. Så han gjør sånn her, kvasj. Hele det stedet springer, bror. Da fikk jeg bare sånn her... God! Og så ble han medieansvarlig der, PR-ansvarlig, til slutt så knertet de han da. Hvis ikke at de hadde liksom media en gang. Bro, hvordan tror du de fikk så? De er mye bedre PR enn alle oss. Ja, de hadde et magasin. Men altså, det er liksom en sentral der. Det er en eller annen som tar imot content. Ja, den var litt dårlig. Så Zoom-ansvarlig. Bruk den vinkeren der i stedet. Zoom-ansvarlig, ja. Husk å chop fra den vinkeren der. De hadde et tidsskrift som heter The Beer, noe sånt. Med en redaksjon og det hele. Og du vet, de hadde folk fra hele verden. Den fransken som var skrevet. Alt var plettfritt og perfekt. Riktig. Fordi det kom folk med alle mulige ressurser også. Du nevnte kafir. Ja. Bare som, jeg håper å si fun fact. Fun fact er ikke fact, det er det. Men til alle andre sørafrikanere som du møter, potensielt, så finnes det ikke en svart sørafrikaner i hvert fall. Som ikke vet veldig godt hva det ordet er. Ja. Fordi i Sør-Afrika så var det det vi ble kalt.
kafir? Kalte ikke, altså hvite kaller svart, kalte svarte det i apartheid. Under apartheid-regimen så ble vi kalt det ikke nigger, kaffer. Kaffer? Det var det stygge ordet å si. Det er borte, så si det til den sørafrikanske. En fun fact om Sør-Afrika og afrikansk. Det er det eneste europeiske språket som har blitt skrevet med arabiske bokstaver. Det er det, ja. Og så er jo, dere skal ha litt kritikk sørafrikanske. Det kvarter somalere mye om dagen, Asbro. Jeg sier dere som det er han. Jeg følte det veldig personlig. Men det finnes rasisme. Men somalere, de lager kaos. Eller ikke kaos, men de driver så mye business og sånn. Så de blir hatet på rundt hele Afrika da, altså. De blir sett på som litt sånn jøder så på, ble sett på i Europa før. Men somalere er veldig driftige i Afrika da, mange av dem. Jeg har slekt i Malawi, liksom Kenya, der er det masse. De kjøper sentrene og hotellene, er det somalerne som driver i Kenya? Right. Mutteren min er der nede og liksom skal investere og holde på. Ja, hun har bodd der i 2 år nå liksom. Hele Afrika da, somalier overalt. Men Shava, sofa, du sitter på en sofa nå. Var det ikke engang en sofa du satt på mens jeg og hører journalisten gjemte seg bak sofaen? Det husker jeg ikke. Var det det? Sissi fortalte meg at jeg skulle spørre deg om det. En sted å høre sånn, liksom gjemte seg bak en sofa. Jeg husker ikke, jeg hadde ikke latet sånn. Ok, da skal jeg spørre noe annet. Men det er et bra øyeblikk for meg å bare pise. Jeg må jette. Ja, men det er helt nydelig, da sitter jeg lenger enn du skulle også. Det er helt rå, brutt, tusen takk for at du kom. Men hvor er du skal henne? Bro, jeg må gå og fikse noe. Jeg må bare gå. Han bare stopper bror, der, ass. Bror, hvis du har så glatt hud som han det er, bror. Han så uskyldig ut helt frem til det siste her. Skal bare fikse den, ikke spørre for mange spørsmål. Bror, vi snakker sånn, bror. Hva hyggelig hilser på deg, bror. Shave. Ja, det er Josef Ayo, en sånn komiker fra Tyskland dere kjenner. Mario Barth. Det er kompisen til... Hva heter han? Mario Barth. Han er liksom Jay Leno i Tyskland. Han, det er kompisen til Josef. Fordi det som er greia er... Jeg har skjønt det sånn... At toppnivåene, for dere er jo store i Tyskland. Det gjør jo store konserter. Gjør store konserter i Tyskland. Og Tyskland er et helt, det er et veldig merkelig sted for meg. Det er liksom midt i Europa. Det er så stort. Det er det, ikke sant? Det er da man forstår hvordan de nesten fikser det. Ja, men seriøst, det er men ikke noe kødd engang. Ja. Når du ser omfanget, av hvor liksom, ok, greit da. Det er så jævlig stort. Hvis dere er hypp, så kan dere få til ting. Det kan lage kaos. Det kan lage kaos. De yppa 2 ganger, man har klart det nesten begge gangene. Skjønner du? Ja, og man, close! Ja, ja, ja. Og det sykeste er at vi bare er så, vet du hva, la de ruste opp militæret igjen. Det går bra. De har fått lov til å gjøre det igjen nå. Folk blir giret. De skal prøve igjen. De skal bli giret snart. Ja. Men fordi han, komikeren her, jeg hørte en gang at han fløy dere ut og hadde en sånn der, at dere hadde en opplevelse da. Ja, og vi har flere opplevelser med han. Men at han har liksom varta skikkelig opp med dere, liksom flydde dere ned, kjørt bil, altså. Kjører, det er nettopp derfor jeg presiserer at han har kompisen til Josef, ja. Fordi jeg fikk ikke være med på masse av disse greiene her. Hæ? Var det ikke? Så det var en gang, men det går spørsmål, man må ikke tro at ikke han hadde det. Ja. I Berlin, og han drev å holde på med hva han holdt på med. Men ja, det var helt forskjellige verdener, det skal også sies da. Vi har veldig forskjellige mennesker og interesser. Men han og Ballack og Michael Ballack, Michael Ballack, og en til, ass. Ja, fordi, ok, dere underholdt jo på Bayern Munich sitt julebord. Riktig. Det gjorde det. Riktig. Bryr du deg om fotball? Nei, ikke så mye. Så du visste ikke hvem folka var? Jo. Jeg er ikke helt brød. Nei. Fordi jeg har en bror som er entusiast. Ja. Så jeg, liksom, jeg kan navne og kjenner igjen folk liksom. Ta meg litt gjennom julebordet. Bare tegne litt, fortell meg noe fra julebordet her. Til München? Ja, når du underholdt Bayern München-spillerne liksom. Det var ikke liksom, det var et event. Og de hadde vinnet et eller annet kaos-greier. Skjønner du? Bundesligaen heter det. Riktig, ja. Kaos-greier. Jeg lurer på om det var Champions League. Når de vant Champions League. Ja, vet du faen, ja. Men kan det stemme at han der Pep, ja, var coachen deres da? Det kan hende, da vant dere Bundesligaen. Fordi det husker jeg, for det er den første gang jeg virkelig har sett han der brorsan ordentlig fanboy ut. Han kødda ikke når han sa at jeg skal ikke vaske den hånda her på dere, Pep? Han kyssa hånda til Josef. Pep, kyssa hånda til Josef. Og Josef bare, hva er det sent da? Hva er det trullet da? Så spitt da, brorsan. Oh my god. Så det var sinnssykt. Og det som var greia, hvorfor jeg antar mistenker at liksom de ble så hyggelige mot oss og veldig generøse med deres tid, er på grunn av at vi skapte, skjønner du, vi er allerede nå
fram til denne datoen her vært around the world, nei, jeg pappa, skjønner du hva jeg mener? Og i hvert fall for en uviten tulling som meg, som ikke vet egentlig. Jeg vet, men hør da, jeg synes Snoop er enda sparende møter trynet ditt. For meg da, skjønner du hva jeg mener? Så når vi kom der, så ble det ordentlig sånn, ok, vi skal vise dere hvordan vi har en moro. Ikke noen leker deiler, ikke noen egoer her. Skjønner du, så vi bare gjorde masse kaos greier under en låt. Så skjønner du, så stappet jeg en flaske inn i trynet til. Skjønner du, og så bare, alle bare ler. Så etter vi var ferdige, så var ikke det mye på at vi skulle stikke. Og der begynte liksom folk å bli forelsket igjen med Josef, sånn som han alltid blir. Husker jeg gikk, når vi pratet om, når jeg ble sendt med han utenfor Oslo City, og så var det alltid en gruppering som samme greiene. Men han er jo alltid, han er alltid. Han er den mest underholdende personen å høre på prate. Jeg kunne hørt på Josef prate i flere dager. Han er sånn fortsatt i denne dagen, altså. Det som jeg, da kan du ta meg til, jeg har så mange, du skal komme tilbake igjen, du vet det. Du kan få lov til å velge hva vi, det er tre ting, det er mange ting jeg lurer på, men vi må wrap up. Ok, greit, jeg lurer på en ting, ass. Ok. For du kan ikke svare på dette her, okay. Så du må bare svare, hør jeg har sendt en melding, og så bare, så han svarer på alt annet, men akkurat den her kan han ikke svare på. Og det var ikke sånn at jeg liksom, skjønner du, jeg skulle få ut noe sånn tungt fra deg, jeg bare lurte. Ok. Jeg spurte. Han er med på den der kongen befaler, ja. Så sier jeg, fy faen, jævla spart du er med på den greien der. Oi, han kompis er der, Atle. Han er med der, han Mårten, ja. Fordi sist jeg sjof han, så var ikke han der, presa ikke han en liten stakar, vakker liten mørkhuda somalsk jente. Så jeg spurte han om, hvordan var det, tenkte jeg, for deg, liksom, å holde på med han der. Var det kleint? Tenkte du ikke på det? Du tenkte bare på forretninger, du? Nei, jeg tenkte på det, men jeg tenkte samtidig sånn, det er et jævlig gøy program å gjøre. Ikke sant? Og det er et veldig fett program å gjøre. Det er god eksponering. Så ikke la han, ja, jeg hører det, altså. Og så tenker jeg samtidig sånn, hvis jeg boykotter det programmet, så er det bare meg det går utover. Ja, men trenger ikke boykotter det. Men sa du noe her liksom? Ja, fordi jeg hadde en vits. Jeg hadde en vits på han. Ok. Hvor jeg bare sa sånn der, hvor jeg sa bare sånn der, ja, jeg var på julebord i går, ble jævlig full. Jeg ble jævlig full. Altså, det siste jeg hørte var, er ikke du for mørkt å være her? Og du vet du er full når du står og kjefter på ditt eget speilbilde. Sånn, det var en liten vits bare. Men den dro du foran trynet hans? Ja, jeg hadde tatt den i en bok, så jeg satt der, bro, jeg har skrevet den vitsen her på bekostning av deg. Men, og så pratet jeg jo med han gjennom når greiene skjedde. Det ringte jeg og bare, hva gjør du liksom? Du ringte han, ja? Jeg ringte han og bare, hva skjer her liksom? Ja. Og så forklarte han seg, og så forklarte jeg hvorfor det var helt kjært å gjøre det. Og så var det en sånn hyggelig samtale, sånn, våre veier skal krysses igjen. La oss bare i hvert fall liksom prate. Right. Og right. Så virket han ydmyk, eller han var, han var kjempeydmyk og la seg paddeflatt. Og syntes det var kjempeuheldig hele greia. Og bare bæret veldig på det. Han skammet seg veldig. Og så snakket vi om, så hadde jeg et råd til han som han hørte på, drikket litt. Og det var, ta avstand fra de folka som fucker med deg fordi du har gjort det. Altså, skjønner du? Sånn, du kommer sånn hårdige mennesker som backer deg på feil grunnlag. De må du bare liksom ha på en distanse. Fordi du har ikke lyst til å være den komikeren etterpå. Nei, ikke sant. Du har ikke lyst til å være som Prince blir boket inn på Sian sitt julebord. Og, skjønner du det? Fordi du stod opp mot Sumea, liksom. Så han går gjennom, jeg tenker liksom sånn, det er, han går gjennom sine greier, og som svartinger så kan jeg bare bli irritert over det. Men det er litt sånn som den der biten til Dave Chappelle når han så Kramer på, han så Kramer på Laugh Factory. Hva sa han da? Kan ikke du få fra opp den? Every time I see this backdrop, I think about Kramer fucking up. Ikke sant? Tenk at det er koblet, den der greia der er koblet til han også. That's why I don't see no camera phones on my ass tonight. Jeg har stått på den scenen der. Holdt den mikrofonen og stått på den scenen. Right, like, I'm not really too tight. Like, they put a lot of that corporate pressure on me. So this might be the night that I snap. And you guys be lucky. It's like having tickets to see Siegfried and Roy the night that tiger bit that motherfucker's throat. Right. He's like, I was there when that Chappelle freaked out. I was there. Tynne Chappelle er den beste Chappelle, tror du. Because that's why we really go to the tiger show, right? You don't go to see somebody be safe with tigers. You go thinking in the back of your mind, like, this nigga might get bit. I'd like to see that in person for $35 if I could. Yes, please. I've never seen somebody get bit by a tiger before. Only $35. That's fucking hilarious. I tell you the truth, when I seen Kramer's tape, I come around. I learned about myself. You know what I learned?
I think I'm only like 20% black and 80% comedian. You know what I mean? And that black dudes can relate. You know what I mean, bro? Like, when you saw that shit, you was furious, right? Black dude in me was like, Kramer, you motherfucker. Like, I was hurt. And the comedian in me was just like, whew, niggas having a bad set. Hang in there, Kramer. Don't let him break you, Kramer. Ah, gracias. Ah, gracias. Don't let him break you, Kramer. Og så tenker vi det siste siden, ja. Oh, I wish I was there so bad. Because, you know, in the back of his mind, he was thinking, I'll get him the next show. No. There won't be a next show, Kramer. No, there won't. Men Shabu, jeg vil at du kan da ta meg til historien som jeg vil ha er, for ditt store gjennombrudd var i Beggen, var det ikke? Mm. Det var deres gjennombrudd. Mm. Og før dette her, så var ikke du, da var det, holdt du på å kaste inn håndkle, holdt du på å gjøre noe annet? Nei. Vi bare, ja, bare gadd ikke ga opp og gi opp med det. Vi hadde en liten hit med Barcelona. Åh, den elsket jeg. Så den holdt oss gående. Den holdt dere gående. Mhm. Og så var det en kveld på Blå, var det ikke det? Eller er det bare noe du har sagt? Men nei, det er sant. Det er sant? Det er sant. Så fortell meg det her. Så jeg ble dumpa, sitter her, synes synd på meg selv, sitter for barn, så bare, fucking bitch. Og så hører jeg musikk, og så bare, hæ? Så lytter jeg litt etter, og så alle tekstene han der Frankie driver og synger, er som om det er skreddesydd for meg. Som en gang så bare spør jeg bartender, hvem er dette her? Jeg må få vite det. Og hun viser meg hvem det er. Jeg løper til telefon, og så ringer Josef. Og det har jeg aldri gjort før, ikke sant? Liksom sånn sett. Og så bare, hei, vi må covere en låt. Bare, hei, hva røyka for noe nå, Brysjøen? Så bare, nei, jeg sverget rett, bla, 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 bla. Og så, la oss prøve da. Og så spilte vi inn en låta som jeg hadde hørt på Blå. Dagen etter i studio. And the rest is history. Det er sånne øyeblikk kan forandre liv, ass. Forandre, gjorde det. Ja. Det forandret våre liv. Betraktelig. Betraktelig. Det, right? Se på liksom, se på, for vi har en tredje Malcolm, sant? Så det er meg før Mikro Dava, eller etter Mikro Dava. Han tok over for Mikro, og til Brysjøen Ville i fred. Var Mikro med i Malcolm? Han var manageren vår. Han var det, ja. Mm. Oh. Og så kom Peter og tok over. Og da er det nettopp kommet tilbake fra en annen begravelse. Og jeg var bare så jævla mørk og dyster. Og så sier han fyren her, ja, det er en helt annen story. Men han sa i hvert fall noe som var helt forkastelig. Og grunnen for jeg syntes at vi måtte hyre han, og det var at han syntes det var for mye musikk i musikkindustrien. You're hired! Og så det var Peter Peters. Og det, alt jeg skulle si var, det var ikke bare mitt og Josef sitt liv som ble forandret, og Peters også, ikke sant? Yeah. Og se på han nå, hvordan han brukte det som en katalysator for å videreføre han sin virksomhet med Camilla Pihl. Ja. Og i dag har han kjøpt en kåk for 60 mil, og skjønner du? Ja. Så alt det der henger sammen. Ja. Og Peter er den tredje Malcolm. Så liksom skjønner jeg mener, ja. Det forandrer livene til flere folk. Ja, men det gjorde det, altså. Mm. Ok, men det er bra. Du kan avslutte med å si noen, jeg vet det er mange unge hustler som ser på. Mm. Med drømmer og mål og ambisjoner. Hva er det du har å si til dem, man? Må jobbe, og du må lære definisjonen av å jobbe. Alle jævla motherfuckers er alt for fucking late. Latsabber, mann. Latsabber, mann. Når du møter folk, og det synes jeg alltid er så veldig fascinerende, hvordan folk sier det. Jeg spurte aldri om det. Hallo, går du der med deg? Ja, jeg kom nettopp fra treninga. I don't give a fuck om du var på treninga eller ikke. Mm. Eller liksom, skjønner du, hvordan går du med deg? Fy faen, jeg er så sliten, ass. Ah, så travelt, ass. Da faen, jeg faen, jeg er travelt, skjønner du hva jeg mener? Men du skal si noe for at du er hipp og få en sånn pat on the back, da, på en måte. Ja. Og det går greit. Men det er alltid liten sånn, jeg fniser for meg selv når folk sier det. Mm. Mange, majoriteten i hvert fall, ja. Når de sier det. Fordi ja, jeg er ganske sikker på at din definisjon av å grinde ordentlig, mm, er ikke realitetens definisjon av å fucking grinde. Word, brother! og jeg er helt enig, det verste jeg hører er når folk kommer til meg, sånn, jeg har gjort noen gigs. Mm. Ah, pass på, ikke jobbe for mye om dagen da. Ja, hva er det for meg? Sånn, ja. Pass på. Du jobber for lite, ja. Vi er heldige, jeg gjør fetteren min driver og blir skutt på Al-Shabaab. Man, jeg bare forteller vitser, man. Må klappe ditt. Tell them! Da avslutter vi denne mic-droppen der. Shabaab, tusen takk for deg.